Det stedet Petra bor, er egentlig en bondegård. Her bodde mamma da hun var liten pike. Den gang var det hester og kuer her. Nå er låven og stallen revet. Mamma og Petra bor i det store hvite huset. Det lille gule huset innerst i hagen, ved siden av epletreet, bruker mamma som kontor. Petras mamma er dyrlege. Til henne kan folk komme med hunder og katter og alle andre små dyr som er syke. Om dagen er Petra i barnehagen. Men mamma har kontoret åpent en time om kvelden også. Da liker Petra å være med. For det er så mye spennende å se på. Mammas kontorhus har to rom. I det ene sitter de som venter på tur. I det andre er mamma og alle doktorsakene hennes. Hun har nesten alt hun trenger i en slags kommode som er full av små skuffer. Hvis det er mange på venteværelse, hjelper det ikke at folk har hundene sine i bånd og at kattene sitter i bur. Det kan bli litt av et lurveleven likevel. Da er det lurt at det er en stor hage å gå luftetur i. Mamma undersøker dyrene, gir dem piller, setter sprøyter på dem. Av og til må hun skjære i dem også. Det vil ikke Petra se på. Men det er ikke bare hunder og katter folk kommer med. Mamma må være doktor for mange andre dyr også. Hamstre, for eksempel, og kaniner, og marsvin og kanarifugler. En gang kom det en dame som hadde med seg en liten revunge. Hun hadde funnet den ute i skogen. Moren var død, og nå bodde ungen på kjøkkenet hos damen. Den var helt tam, men i det siste hadde det begynt å renne gult fra ørene på den. Kanskje dyrlegen kunne hjelpe? Mamma lyste inn i ørene på revungen med en tynn lommelykt. Hun kikket i munnen og nesen og øynene på den. Og til slutt ga hun damen en liten flaske. «Drypp to dråper i hvert øre, morgen, middag og kveld», sa mamma. «Så blir nok reven din frisk igjen om noen få dager.» Og det ble den. Petra leker ofte at hun er dyrlege hun også, akkurat som mamma. Da setter hun alle kosedyrene sine på en lang rekke og stikker dem med en stor sprøyte, en etter en. Åh, du ser skikkelig slapp ut, altså. Se her, det gjør ikke vondt, det er bare et lite stikk i armen. Sånn,